For den er så mørkast. Ok, dere, sorry. Jeg er litt overtrøtt, og det skal jeg si dere. Det får dere snart vite. Hvorfor? Hei, folkens, og velkommen til en ny video. Og velkommen til en vlogmas dag et eller annet. Da så skal vi ha en What's on my phone? Because last time is a long time since. Og for det første, jeg har iPhone 14 Pro. Og jeg har dette fine juledekselet her. Se på det nydelige dekselet her. Her er hjemmeskjermen min. Her står det onsdag 13. desember. Og det som er med hjemmeskjermen her, jeg skiftet den faktisk akkurat. Det er at den skal liksom utover dagen ta og velge liksom forskjellige bilder. Så det er liksom forskjellig bakgrunn. Så plutselig kommer dette av meg selv, og det er litt flaut. Når du kommer inn, så kommer du altså inn her. Jeg har lagd en fidget rett til Snapchaten min. Nå har du jo da min private Snapchat her. Så ikke skamme meg på deg. Heller add meg på dina.t_vlog. Dere kommer uansett ikke til å bli adda på den snappen her. Men hvertfall, jeg trykker... Oi, der var meg. Hei, folkens. Ja, det er bare Snapchat. Skal vi se om vi finner opp og minner. Her hadde vi meg i stad. Her hadde vi meg på en utsiktsplass i stad. Og her hadde vi meg på vei hjem fra hytta. Her har vi Rikke, fineste Rikke, når vi var på bensinstasjonen. Hun skulle ha seg pølse. Hva er det for noe? Ja, det er jo meg som plager Dennis. Jeg plager Dennis veldig ofte. Fronten her, så har vi i hvert fall litt sånn kjedelige ting, App Store. Og liksom de kjedelige appene som bare følger med. Vi har liksom bilder her, så her kan du egentlig bare se masse av vlogmas, fordi jeg liker å lage thumbnails av mine. Her, jeg kan vise dere hvordan jeg lager thumbnails og sånn etterpå, hvordan jeg gjør det. Hvilken apper jeg bruker i hvert fall. Se her, hva vi har her, jeg vet jo ikke alt vi har engang. For det første så er det en kalenderfidget på toppen. Her står det i hvert fall litt i dag, så er det Lucia-dagen, og det skjer to hendelser. Si jo noen greier, det har jeg ikke brukt på 100 år, så har vi skole. Det er jo sånt jeg ikke bruker lenger, men jeg skal jo begynne på skole en gang til, så... Spotify! Spotify er der, det bruker jeg jo mye. Ja, den jeg akkurat hørte på var Venak. Jeg liker den veldig godt. Jeg kan spille to sekunder av den, dere. Ja, det var den. Men i hvert fall julelista mi har i hvert fall 1082 lagringer nå, så... Google Chrome har jeg. Hvis Safari er treigt, så må jeg gå inn på den, for egentlig så er Google Chrome er seriøst best, egentlig, men jeg liker å bruke mest Safari. Så har vi Piano Tales, en veldig avhengighetsskapende spill. Elevkalenderen, der finner du sånne rabatter og sånt. Det er veldig smart å laste ned. Så ikke sant, jeg går her, så trykker jeg på rabatter. Og her får jeg rabatter, så får jeg Rush gratis. Varm drikke i kombinasjon med hopp. Wow. 30 kroner i rabatt på Charlie Kino. Du får i hvert fall litt sånn forskjellige rabatter. Så har vi Tinder, jeg bruker jo ikke den. Nei, den appen brukes aldri. Jeg hater den egentlig. Jeg vet ikke hva dagboka er for noe. Jeg kan skrive, det er noe ny. Den her har ikke jeg lastet ned. Den må Apple lastet ned for meg. Den var faktisk ikke dum. Well, now you have inspiration. Side nummer to som vi har her, så har vi mye. Den her siden blir brukt mest også. Det er min OG-side. Og vi kan begynne her. Vi har litt sånn rot her i bunnen. Ofte de appene jeg har lastet ned... Bare for tull. SoundCloud har mye unike sanger, eller hvis ting ikke er på Spotify, så finner du det på SoundCloud, så det er lurt å ha. Delta-kamera-greiene her er fordi at jeg har kamera til rommet her. Nå er ikke den koblet inn, og jeg vet ikke hvorfor jeg ikke har det. Jeg brukte 500 kroner på den, og jeg har den ikke i. Skal vi se. Skrur den seg på? Ok, vi driter i det kameraet nå, folkens. Men det funker vanligvis veldig bra. Reddit last denne, fordi Dennis er jeg skal gjøre det. For man kan liksom, ja, ikke last ned Reddit, for så vidt. Anbefaler ikke det. Så har vi shopping. Her har jeg Lyko, en smørits. Shine. Jeg shopper ikke på Shine. Jeg gjør ikke det i en telefonord. Og nå kommer det til my things I use in
My videos, og det er bilder og video. Nei, det er ikke. Det er det her jeg bruker. Så her er liksom alt du kan finne til YouTube hvis dere har lyst til det. iMovie, folkens, er undervurdert. Det samme er det med den CapCut-appen. Den kan dere også prøve å bruke. På sangene og sånn jeg bruker i mine videoer, så gå ned i caption. Og så trykker du på linka mi der. Det koster sånn 100 kroner i måneden for å få non-copyright musikk. Men det er veldig bra, og det gjør videoene dine mye bedre. For å lage mine thumbnails så bruker jeg PixArt. Jeg kan vise dere. Her har jeg jo begynt på noen greier i hvert fall. Jeg har lagt lag av forskjellige bilder, så her har jeg liksom lagt et lag. Og her har jeg lagt et annet lag med et bilde. Og så har vi et lag her. Her er vi fra forrige der, jeg bare legger ting på og på. Her er vi fra forrige. Så jeg har bare lagt på fine bilder og sånt. Etter det da, så går jeg inn på Fanto. Og som dere kan se her, så kan jeg style og sånt. Så har jeg lagd teksten oppå der for å få vlogmas intro greiene. Jeg vet ikke hva jeg har videostar for. YouTube studio, kjempesjekt. Oi, sånn her kan jeg følge med på subscribers. Yeah! Oi! Gikk jeg inn på Snapchat? Yeah! Så har vi finans, av en merkelig grunn. Er det mobilbank? Jeg vet ikke hvorfor jeg har aldri handlet aksjer i mitt liv. Film, the most used items, nesten. TV2 Play, NRK. Jeg så akkurat nå på julisvingen. Du tør det ikke! Du går til å slå deg her! Discovery Plus, HBO Max. Og sosiale medier. We have Snapchat, we have Westgo. We have Instagram. You can follow me on Instagram. It's this account if you want to see. We have Messenger and Facebook. Don't use that amount. We have TikTok, Ties and BeReal. BeReal bruker jeg så lite, folk. Jeg brukte det før. Nå føler jeg det har gått litt dødt. Har jeg gått gjennom alt nå? No, I haven't. For jeg har noen tips til dere, girls. Girls, boys, everyone. This one! Og for det første så har ikke Narvesen hatt sånn skrapeloddekalender i år, og jeg blir sur. Men her er det Too Good To Go. Her kan du kjøpe Too Good To Go. Boller og sånt, får masse greier for det. Men den viktigste av alt er Trumf-appen. Den burde alle laste ned, for den er sånn at hvis du går på Kiwi, Spar, Meny og alle sånne kjeder, pluss masse annet som står i appen, så får du litt penger tilbake. Jeg har hatt den et par år. Jeg har 1013 kroner. Som jeg bare har fått av å handle mat, som jeg hadde uansett handlet. Det er faktisk en app jeg kom på at jeg må laste ned nå, fordi at de har jo sånn kalender. Jeg har ikke den ene. Jo, jeg har McDonald's, bare glem det. Ja, ok, nei, det var ikke det. Og så har vi på neste side. Jeg har mye rare apper her, folkens. UV-index bruker jeg mye på sommeren for å se hva UV-strålen er. Vi har Tusenfryd-appen. Vi har Sonos-appen, for jeg har Sonos-høytaler. Så skal den spille fra badet nå, tror jeg. Helse Norge, smart, det er en sånn robbery-spill. Soundbox, for jeg kobler meg ofte til det. Blablabla. Neste side, her har vi en side som heter Hytte. Her har vi My Angela, My Tom, My Tom 2, Subway Surfers, The OG-spill. Og vi har også Clash Royale. Yeah! Siste melding skal vi vise. Ok, jeg må bare vise noen morsomme meldinger mellom meg og pappa. Nå har denne videoen vært i 22 minutter. Jeg har handlet ketomat, og din mor, den rører du ikke. La alt ligge. Hva skal det bety? Han bruker ikke kamma, han bruker masse mellomrom. Og så har han tatt bildet, så fint bildet han har tatt. Så ser du pappa bare i bakgrunnen. Jeg klarer ikke å zoome inn det bildet. Ja, masse morsomt der. Ja, det var vel egentlig det. So that guys was my iPhone. Nei. Jeg trodde nå hadde slettet hele klippet, men det ble lagret heldigvis. Dagens shoutout. Ok, så dagens shoutout den går til Helle. Tusen, tusen takk for at du følger med på vlogmessene mine. Hvis dere har også lyst til å bli med, så ikke glem å trykke på tommel opp og abonner-knappen. Så håper jeg at jeg ser dere i min neste vlogg. Bye! Jeg glemte å si dere at jeg filmet denne klokka 3 om natta. Good night.